alle sammen, det er Linda her, og jeg har et nytt prosjekt å vise dere for Barnemix. Denne gangen så har jeg lagd to shakerkort. Jeg har brukt et motiv fra Time for Tea som heter Let's Take a Selfie. Og jeg kommer til også å legge inn en link under til både siden til Time for Tea og også direkte til det motivet som jeg har brukt på det kortet her. Så jeg har printet motivet i to eksemplarer på papir som passer til touch-tusjer. For det er det jeg bruker å farvelegge med. Håret, det har jeg farvelagt i brunt. Og da har jeg brukt nummer 95, 92 og 97 i forskjellige varianter. Eller, ja, for også å få da mørkt og lyst og sånt, for også å få skygger på håret. Og jeg farvelegger begge motivene parallelt, sånn at når jeg er ferdig med håret på den ene, så går jeg videre med håret på den andre, for også å ha mulighet til å bli litt ferdig. Liksom greit, så ta alt håret, og så er det gjort. Så kan vi gå videre til neste ting, og så blir den ferdig. Det er veldig greit å kunne gjøre det sånn. Så det, jeg pleier å begynne med den lyseste farven, og så legger jeg på den mellomste, og så den mørke, og så går jeg gjerne tilbake og blander med, ja, noen ganger både den mellomste og den lyseste, og andre ganger bare den lyseste. Det kommer litt an på hvor stor variasjon det er mellom farvene i utgangspunktet. Og hvor godt det har blandet seg allerede. Noen farger blander seg mye bedre enn andre. Så det har liksom bare vært litt variabelt. På huden, på beina og ansiktet og litt sånn, så farvelegger jeg med litt forskjellige tusjer, men det jeg egentlig endte med, det var å bruke nummer 131. Det var da jeg synes jeg fikk en hudfarve som så ganske grei ut. De andre så litt rar ut, så det endte med å plukke nye tusjer og så farvelegge med annen farve i stedet. Så det, når dere ser her, så tar det litt sånn, tar litt tid, for det blir litt att og frem med den ene, og så prøver vi den andre, og så ser vi hvordan det går, og så endte jeg liksom med å bare farvelegge alt med en bestemt når det kom til slutt. Men til det her bytte jeg farve. Og jeg gjør jo mye av dille på den første jeg farvelegger, sånn at når jeg kommer til den neste, så vet jeg akkurat hvordan jeg skal gjøre det. Så da det går alltid raskere å farvelegge på motiv 2 enn motiv 1, for der er alt på plass. Så da er det bare farvelegge i vilden sky. Da har vi prøvd ut alle fargekombinasjoner og det hele tatt, det meste. Det er jo ikke alltid nødvendig å lage to like kort, men jeg synes ofte at når jeg printer sånn på et A4-ark, så er det veldig greit å printe to motiver. For da har jeg liksom brukt opp omtrent halve arket, og så kan jeg printe to til på den andre halvdelen til et annet prosjekt senere. Og her har jeg også printet litt stor avstand imellom, for jeg var, før jeg begynte, så hadde jeg ikke helt bestemt meg for om jeg skulle klippe ut motivet, eller om jeg skulle stanse det ut med en die. Så jeg ville ha plass rundt, sånn at jeg kunne bruke en die til å stanse ut, hvis det var det jeg hadde lyst til å gjøre. Det er kjedelig å farvelegge, bruke litt tid på det, og så ender man med at man ikke får brukt det, fordi at det blir feil. Nå har jeg gått videre til å farvelegge t-skjorta hennes. Den blir rosa, og der bruker jeg 89, 196 og 198, og så bruker jeg den ene rosa også på mobiltelefon. På den mobiltelefonen holder hånda, så bruker jeg også Coal Gray 0,5 for å farvelegge. Så på skoene og skjørtet så blir det brunt, og der bruker jeg 99, 103 og 107. Så jeg bruker de samme farvene på de to. Og farveutvalget her, det er styrt litt av de mønsterarka jeg på en måte har valgt at jeg skal bruke. Eller jeg har plukket meg en 6x6 blokk som jeg skal bruke på kortet, og da de går i rosa og brunt, så da var det liksom naturlig å velge de farvene også på motivet, sånn at det henger litt mer sammen. Jeg synes det kan være fint i hvert fall.
det. Nå er det siste blending og siste finpuss på motivene før det liksom blir helt ferdig. Oi, her kom det et svart bilde midt i. Det var ikke meningen. Jeg vet ikke helt hva som har skjedd der. Det jeg har gjort i hvert fall imellom det er at jeg har klippet ut motivet og tegnet langt rundt kanten med en svart sigtusj. Nå lager jeg mattene til kortet, og det tar jeg 12x12 ark og deler i to, og så skårer jeg det på 6. Og så bretter jeg. Så da har jeg to hvite baser. Så viste jeg fram mønsterarka som jeg bruker. Det er en blokk som heter Sweet Owl fra First Edition Paper. I den er det fire like, så jeg velger et sett til det ene kortet, og så velger jeg et annet sett til det andre kortet. De mønsterarka alle er skjært i en størrelse som er 5x7/8 ganger 5x7/8. Alle disse målene her er forresten i inch, for jeg bruker bare det når jeg jobber. Og så, som dere ser, så bruker jeg ATG igjen min for å få lim på mattene før jeg limer de på kortbasen. Så jeg limer utsida og innsida på begge korta. Som dere ser, der er basen på det ene ferdig, og så går jeg videre for å lime mønsterarka på det neste. Jeg fattet at det var litt raskere også å ta lim på flere arka samtidig, i hvert fall to om gangen, så går det litt raskere enn når man skal sitte og ta lim på en og en og en hele veien. Når man først finner det fram for å lime på, så går det litt raskere når man kan lime på to og to. For da er det bare å snu det for å få på de to siste som de kommer på her. Sånn, det er det siste panelet med venstre ark som skal på. Sånn. Da er begge basene klare. Og nå begynner jeg på innsida i de to korta. Der har jeg stansa ut fire firkanter med en stitched square die fra Simon's Stamp. To av de limer jeg bare inn helt hvite, for de skal jeg ha til skrivefelt når kortet blir gitt bort, slik at jeg kan skrive en liten hilsen. Det er ålreit å ha plass til en liten personlig hilsen, synes jeg, på kortet. Så de kommer inn sånn. De to siste stempler jeg med en tekst, egentlig hurra for deg-teksten. Det er vel Margrethe Munthe eller noe som har skrivet, tror jeg. Det er i hvert fall et stempel med den på, og for å få det helt midt på, siden jeg allerede har stansa ut mattene mine, så bruker jeg stamp positioner. Så først så tar jeg og sverter med Memento Black, så legger jeg akrylen på plass til stamp positioner, sånn. Og da ser du, da vet jeg akkurat hvor teksten kommer, så nå bruker jeg den akrylbiten til å få teksten akkurat der den skal være på arket mitt. Så legger jeg det hjørnet inntil igjen, tar vekk akrylen, og så stempler jeg på nytt. Og nå stempler jeg da akkurat på samme sted, sånn at nå fikk jeg teksten så godt jeg klarte å se, i hvert fall midt på kortet. Så selv om den ligger skakt og rart, så gjør ikke det noe, fordi at det som er hele vitsen her, er at teksten skal være rett, så om matta rundt er skakt, så betyr ikke det noe akkurat på det her. Så når begge de to er stemplet, så er det fremme til Gene igjen, og så limer jeg de inn på innsida kortet, så da er innsida på det ene ferdig, og så tar vi lim på den andre, så er begge innsidene ferdige. Jeg pleier også alltid å stemple baksida på kortene mine med et personlig stempel, som står at det er jeg som har laget de. Og når jeg stansa ut det vi skal gjøre på forsiden, så ble jeg sittende igjen med noen små firkanter som jeg ikke brukte til noe. Og da endte jeg rett og slett med at de tar vi og så stempler med personlig stempel. Sånn. Jeg har av og til noe krøll med filmingen min, eller kameratuller. Jeg beklager at det blir noen sånne rare hakk. Jeg har ikke klart å løse hvorfor enda. Så det er noe vi må prøve å finne ut av etter hvert. Som du ser, stempler jeg med mitt personlige stempel. Jeg bruker samme svarte Tuxedo Black fra Memento Ink og lim på baksiden. Sånn. Da har vi forsiden igjen.
Jeg har lagd en shakerboks ferdig allerede, for jeg måtte finne ut hvordan jeg faktisk skulle lage den. Så det jeg har gjort er at jeg har brukt to stitch squares fra Simon System, som jeg har lagt inn i hverandre og bare satt på en teipbit for at de skal beholde avstanden. Og med de så har jeg lagd en ramme av mønsterark. Og nå tok jeg ATG bak på den ramma. Så har jeg fra noe tidligere emballasje. Jeg bare stryker over her bare for å se at bare helt sikker på at jeg ikke får noe lim på utsida, for det blir ikke noe fint. Så fra noe emballasje fra en dice så har jeg tatt vare på akrylen. Så jeg har bare skjært til en akrylbit som er like stor som firkanten, som jeg nå limte på baksida. Og her ser dere en matte som jeg skal ha bak på boksen, som er mønsterark, og jeg har, bruker embossing powder på toppen. Stempler med et gratulerestempler med Versamark ink. Så finner jeg fram svart embossingpulver fra Panduro og embosser da den teksten. Så etter å ha fått på pulveret, så er det veldig greit å pakke det vekk før man gjør så mye mer. Sånn, for det sitter fast, så varmer jeg opp varmepistolen, og så smelter jeg embossingpulveret for å få teksten. Og den teksten der vil komme inn i selve shakerboksen. Sånn. Så bare ser jeg at det passer ut, og så finner jeg fram foam tape. Det er også rett og slett 3D-type. Den jeg har er litt brei, eller den er ikke veldig brei, men til det her så er det veldig fint å dele den i to, for da får du passe breie striper. Og det er viktig at det blir helt tett rundt hele kanten, for ellers vil det du putter inn i stikke av etter hvert. På den første boksen jeg lagde, så lagde jeg bare ett lag med foam tape, og det blir litt lite. Det er litt lett for at tinga fester seg. Eller liksom blir sittende fast, at ikke de rister så godt rundt. Så her tar jeg av beskyttelsespapiret, og så limer jeg rett og slett på en høyde til. For å prøve å få litt mer spillerom for det jeg putter inn i risteboksen min etter hvert. Og jeg bare bruker akkurat like mye teip, for det er like viktig her at det blir tett, sånn at ikke det kan forsvinne ut noen vei. Så tar jeg alle beskyttelsespapiret bak igjen. Så legger jeg akrylen min ned på pulten, og så tar jeg opp litt grann glitter. Og jeg bruker også litt grann sånn gjennomsiktige paljetter som jeg putter oppi. Når det jeg har gjort, så bare limer jeg bakstykket på. Prøver å få det sånn at det blir ganske rett, for det kan være en fordel. Og så har jeg en ferdig shakerboks. Rett og slett. Så når jeg nå skal lime de på kortet, her ser du at jeg prøver å riste på den, så var det en del av disse paljettene hadde lagt seg veldig dobbelt, så jeg måtte bare ta den litt fra hverandre et hjørne for å få splittet de litt fra hverandre. For sånn rister denne her seg fint rundt. Jeg skal lime den på forsøp. Her ser dere at det er varm å ta de fra hverandre, for de hadde lagt seg en hel haug oppover hverandre når jeg tømte de oppi, så det er lurt å sjekke før man tar de på. Så bruker jeg bare ATG for å så lime de fast på forsøp på kortet. Jeg limer de ikke på midten, jeg limer de litt ut på den ene siden, fordi at jeg skal ha motivet mitt også. Så da får jeg de på sånn, og så måler jeg til hvordan det passer med motivet. Så tar vi litt 3D-type på det, på den delen som ikke blir liggende oppå shakerboksen. Det er det som blir liggende oppå shakerboksen. Det bruker jeg på vanlig flytende lim for at det skal sitte fast. Så da har vi et litt festlig bursdagskort, som nok på grunn av farvevalget overveldende rosa, passer godt å bruke til jenter. Og det er jo sånn sett greit. Så nå tar jeg bare litt lim på den, og så på den jenta der, sånn. Sitter hun fast oppe på boksen, og så er jeg akkurat det samme med den andre. Så jeg håper du har kanskje lært en ny teknikk, og at du har lyst til å prøve deg på et shaker card selv. Eller at du har sett noe annet inspirerende. Så jeg sier takk for meg for nå, og ha en kreativ dag videre. Ha det bra!